Alle 18-åringer som ser den advarselen her kommer til å se på seg selv som proff-stuntfører under kontrollert forhold. Hundrings da! De kapper om en hundrings. Denne hundrelappen gikk ut av produksjonen i 1995, og ifølge tidslinjen til filmen så denne scenen her satt i år 2000. Roy ble med og kappkjører med sin gravide kone i passasjersetet. Steinar Sagen. Det var 140. Pause er pause. Ja, det jo faktisk... Dette var i hvert fall ikke 140 km/t. Tete kjører bare videre. Dette skulle egentlig være slutten på filmen, for det ikke sjans at de overlevde å lande på taket i 140 km/t. Kløne. En hval døde som resultat av innspillingen av denne filmen. Bilder av nakne damer i resepsjonen på verkstedet. Otto Jespersen. Roy, kan du komme her og bare vise full fart hvor flink mekaniker du er? Eksen har fått seg ny klysete type med masse penger. Roy er en dårlig forelder. Ok. Jenny Skavlan som Catwoman. 14 år senere, og disse to går fremdeles rundt grøten. Tipper det skjer noe inni denne røyken, jeg. Roy er en dårlig taper. Er det noe mer jeg kan by på? Kom igjen på hva det kommer, Janne. Hva med hjemmelaget milkshake? Hva i helvete? Hele festen stopper for å få med seg hva som skjer. Kan takke deg selv, vet du, når du stiller til start i en båt. Fått tak i den reklameplakaten her, da? De har i hvert fall ikke brukt de siste 14 årene på å finne på bedre pøns. Nordkapp. Det er jævlig langt. Tete jobber egentlig som geografilærer. Bare i Norge så må du plutselig på 160 kilometer. Og det er litt avhengig av hvilken rute du velger. Kjører du Østerdalen, så er det 2168 kilometer. Han fyren her sitter på helt usannsynlig mengde informasjon for bare å sitte i en bilkjapp og glo hele dagen. Vet du hva, vi kjører om en hundrings. En hundrings er fremdeles i omløp denne gang, da. Ikke det bare? Hva er det vi klapper for? Tror ikke du hadde noen kompiser, dette? Det trodde ikke jeg heller. Kjærestene kjører hver sin bil siden bil er viktigst. Det er ganske bra å jobbe til å samle så mange kule biler på ett sted i Norge. De politifolkene her tenker ikke 2 ganger over de 30 gatebiler som passerer. Tegnefilmhumor. Bruker telefonen mens han kjører bil. Barberer seg mens han kjører bil. Det er jo ingen her som bryr seg om ulykker. Kom igjen, jump in! Det har sikkert vært lettere å bare hoppe inn hvis bil hadde bakdører. De ødelegger ferien til politimannen. Tete har glemt at han skal helt til Nordkapp og legger igjen dekkene på checkpointet. Roy vet ikke at datteren er nøtteallergi. Nina skjønner at faren er dusj. Er du sikker på at du ikke vil hjem? Vi kan snu. Så du har tenkt å kjøre 12 timer tilbake, snu og vinne racen? Politimann. Få se førerkortet ditt. Sjåføren. Jeg holder an du har politimann. Det tog du i forrige veka. Hvor mange førerkort tror du jeg har da? Artig, ja. Blir ikke noe kebab på stunden. Det er rasistisk. Politiet som prøver å hindre folk å kjøre seg eller andre i hel, blir fremstilt som idioter gjennom hele filmen. For en løk forbikjøring, som en datteren i passasjersetet. Roy kjører bongas, likevel tar de andre igjen, uten problem. Nei. Jeg drepte nesten datteren min for 4. gang denne filmen etter. Lillegul er der. Roy forteller om en helt ubetydelig gest, og så er de plutselig venner igjen. 5. gang. Roy er fremdeles opphengt i at han tappte Street Legal. Hvem som helst hadde klart å slå av den musikken til nå. Etter 1000 kilometer havner hovedpersonen på samme ferge, som betyr at hele reisen frem til nå har hatt 0 betydning for hvem som vinner. As-if. Det der hadde ikke engang Nitro-sirkus prøvd på. Politiet legger ikke merke til at fergen har forlatt kai. Ja, vi fortjener å svette litt. Hvis noen som fortjener å svette, så er det Roy. Klassisk bildiagnose. Dette er ikke trist. Dette er kompiser på tur som tøffer seg for hverandre. Du driver et verksted, men punkterer på grunn av slitt dekk.
Ja da, skal han greie å slite ut andre bakdekk også. Hvordan ødelegge en bil på 1, 2 og drapsforsøk nummer 6. Skulderen ut av ledd, eller rammeverket og hjuloppheng på bilen ut av ledd. Jeg nekter å tro at Superaen har noen fartsmessige fordeler av å kjøre sidelengs. Jeg gir en pluss for mye bra bilkjøring. Slow and steady wins the race. Ikke at filmen har gitt meg noe særlig følelse at det her har vært et race. Skuls. Nei, dere er meg ikke skuls. Du har neglisjert henne i 14 år og du prøvde å drepe henne 6 ganger den siste halvannen timen. Både Tete og Roy tapte. Roy og Nina bearbeider problemene sine i en prosess og sender Roy rett i buret og vekk fra Nina. Gir Nybakken enveisbillett til Barentshavet uten å sjekke pulsen en gang.